P4s by- og rønningsshow fortsetter. Ja, vi har en komikerkollega på besøk nå. Velkommen til by- og rønningen, Saeed Ali. Ja, takk for det, takk for det. Ja, det er hyggelig å være her, Otto. Ja, det er ikke Otto. I rikets røst. Det er by- og rønning. Vi er, du har jo selvironiske pakistanovitser og sånne ting, det er du kjent for, men vi hadde egentlig ikke tenkt å invitere deg i dag. Du insisterte likevel på. Jeg inviterte meg selv, for grunnen er ekkel. Jeg hørte det forrige intervjuet, for å være ærlig, og det dere gjorde med meg der, det synes jeg, det presenterte meg på en litt uheldig måte. Hvordan, altså, det var jo, virket jo bare som jeg var overdrevent opptatt av at jeg pakistaner i vitsene mine. Ja. Men det stemmer overhovedet ikke. Jeg opptatt av helt andre ting også. Ja, hva da? Hva er det? Nei, for eksempel så er jeg opptatt av ferie. Jeg hadde tenkt å fly her nylig, men det var jo ikke lett. Hvorfor ikke det? Nei, for jeg er jo pakistaner. Ja. Så sikkerhetsvaktene spør alltid om jeg har pakket veska selv. Mm. Og for å være litt morsom, så svarer jeg bare, nei, det var en kompis av meg som gjorde det. Han heter Bin Laden. Ja, da ler jeg. De ler ikke, men det blir masse problemer ofte. Det blir veldig lange masker, jeg får ikke lov til å reise. Men det er jo ikke så farlig, for jeg er jo pakistaner. Så jeg tar jo ikke vanlig fly, jeg tar bare piratfly. Det er godt manus, jeg merker det at dette kan du jo alle, men jeg er litt skeptisk til sannhet. Ja, det er helt sant det der. Nei, det tror jeg føler liksom at... Du kan bare spørre de som jobber på Fornebu, ja. Så får du svar. Fornebu er lagt ned på mange år. Du kan jo også spørre litt om oppveksten min. Jeg har en utrolig morsom vits. Jeg mener en sann historie om de greiene der. Om oppveksten, ja. Ja. Ja, akkurat, ja. Mm. Så vil du spørre om den? Ja, hva er med hvordan var oppveksten din, Ali? Artig at du spør om oppveksten, for den var ikke lett. Nei, jeg vokste jo opp på Holmlia. Dette er sant. Og der var det, ja, dette er helt sant. Der var det så mange pakistanere at til og med bikkjene gikk med burka. Det var faktisk ja. Så mange med burka der at jeg så ikke en naken dame før jeg var 35. Du, ja, ikke du 32 egentlig? Så det er mulig det, men jeg er jo pakistaner, så jeg har aldri vært spesielt god i matte. Nei, men dette har jo ingenting med noen ting å gjøre. Og barndommen var jo ikke lett den heller. Nå er det... De første ordene de norske kompisene mine lærte å si, det var jo mamma og pappa. Ja. Men jeg er jo pakistaner, så de første ordene jeg lærte, det var sterk, svak aluminium. Ja, jeg trodde jo lenge det var navnet mitt også, at søsteren min het kirskebab. Okay, og hver gang mamma skulle rope oss inn til middag, så ropte hun bare kirskebab, sterk, svak aluminium. Så det var en liten navneforvirring der. Ja. Du skulle egentlig motbevise du, at du hadde sånne vitser, men du har en søster da, mener du? Ja, det stemmer, jeg har en søster, men... Eller har du bare finnet på det? Nei, jeg har en søster, men jeg er jo pakistaner, så jeg er ikke bare en søster, jeg har 35. Og du kan jo spørre meg litt om storesøstra mi, sånn er helt naturlig jeg er nå. Ja, hva er det med storesøstra di da? Artig at du spør, for storesøstra mi er ganske spesiell. Mm. Hun har alltid vært først ute med alt. Blant annet så hadde hun Bart, hadde det i 4. klasse. Ok. Og så ble jeg tvangsgiftet da jeg var 12. Ja, det er, jeg synes det bare... Det er litt spesielt. Det er liksom bare pakistanovitser. Og skolen var jo ikke så veldig lett den heller. I gymteamen så spilte jo de norske gutta stikkball. Ja. Men jeg er jo pakistaner, så jeg drev ikke med stikkball, jeg drev med steining. Ja. Jeg er liksom veldig fint vær. Det er jo veldig bra, det at det er solskinn og greier i Oslo by. Men det er et veldig problem at de norske kompisene mine, de vil ut og grille. Men det kan jo ikke jeg, ikke sant? Og du vet kanskje hvorfor. Fordi du er pakistaner. Nei, det er fordi jeg har pollenallergi. Ok, greit, takk for at du kom og sa i dag. Den hadde du ikke ventet deg, synes jeg. Det er bare en liten tvist på deg her. Vet du hvorfor? Det er fordi jeg er pakistaner. Ja, veldig. Og jeg lurte deg. Du har ikke skrevet den. Det er fordi du ikke har skrevet den selv, regner jeg med. Ja, det er riktig. Du hører P4s By og Rønning Show.